Bar card. Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag har vi med oss en gjest. Du kan si hei. Hello guys, what's up? Nei, hallo folkens. Dette her er Viking med drømmene. Åh, nå må jeg bytte skjerm, for det er nåst. Og vi skal forresten spille Hide and Seek i dag. Ok, jeg er Snowblock. Åh, det er den banen her. Åh, den da. Øy, vent, jeg var... Nei, jeg er Quartzblock. Åh, jeg vet hvor jeg skal gå inn, Vent da, er du ved bassenget? Jeg går dit hvor jeg alltid pleide å stått. Ja, da er jeg bak der. Dette er ikke safe nå lenger. De har fjernet veggen! Vent da, ok, skal vi bare... Vent da, jeg skal ta... Nei, hvordan Quartzblock er jeg? Er jeg en sånn nedre Quartzblock, eller er jeg en sånn hvit Quartzblock? Du er sånn hvit. Ok, fint. Jeg bare... Nei, det fungerer. Ole, jeg har funnet et perfekt sted til deg. Jeg vet hvor du er. Er du ved plassen din? Der, du gikk ned til forbi meg. Er du... Jeg står stille nå. Nei, jeg som hopper her. Inn her. Men så fikk han igjen, vet du. Jeg nekter. Ok, shit. Jeg bare går litt rundt, jeg. Nei, kan du komme og sjekke om jeg er en solid blokk? Stod du ved det stedet? Ja, ah, men er det du Nei, som står der? Nei, han presset meg ut. Shit. Jeg løper. Jeg klarte å gjemme meg, ja. Han er sikkert etter meg nå, vet du. Nei, han står her ennå. Han så ikke at jeg stakka. Det er sykt mange seekers. Please, jeg til... Ok. Kom, her kan du komme til bassenget, så kan vi til himmelen. Akkurat nå tar jeg på andre sted, fordi jeg fant et perfekt sted ved rommet ved siden av. Der det er de to dørene? Ja. Må han ikke komme inn her. Åh, dæven! Jeg skulle gå forbi bassenget, så kom han akkurat, men han hoppet i vannet. Jeg vet ikke om jeg har en solid blokk, og det irriterer meg litt. Det er en solid blokk. Oh shit. Der, nå er jeg en solid blokk. Bra. Jeg prøver å finne deg. Er du i en av de rommene? Jeg er ved det rommet som står ved siden av. Med lukket dør? Nei, ja. Jeg står i midten av de tre blokkene, helt ytterst på senga. Midten? Jeg står her. Her, er du tre? Nei, det der er en annen. Jeg er her. Her. Vent da. Der da. Å, dæven, det passet perfekt, vet du. Ja. Jeg skulle ta den sjansen da. Prøv sånn. At jeg bare... Er jeg solid? Nei, ikke nå. Der går du uansett litt for langt frem. Nei, jeg tror ikke det, sånn. Der da. Fordi man kan se på den barn på toppen, så ser man at den går enten ned eller opp, og når den går helt ned, så har det blitt solid. Så ja, er det noe du vil snakke om til de som ser på? Åh, shit. Nei! Slå. Nei! Åh, jeg drepte den! Drepte du den? Ja. Herlig, gutt. Åh, fy. Jeg kan si at det kommer... Jeg skal prøve å opprettholde dem. Det skal komme 3 videoer i uka, minst. Det kan jeg i hvert fall si. Og at jeg har snakket med forskjellige folk fra et selskap. Eller forskjellige folk der. Jeg bare ta som det virker interessant ut. Jeg kan ikke røpe noe enda. Men... Nei, jeg gidder ikke å være det menneske. Oi. Kul syre. Jeg kan si at jeg snakket med en fra Nordic Screens. Virker som en artig kar, og... Kanskje jeg blir med der en gang. Det vet jeg ikke. Og jeg vet hvem blokk jeg skal velge neste gang, altså. Akkurat, jeg tar helt random, jeg.
Så Oi, da stiller jeg deg. Lover du ikke å drepe meg? jeg vet hvor du er hen. Stå stille. Lover du ikke å drepe meg? Ja. Å, shit, det kommer en annen. Ok, så du er her. Du er Ja, snål, gå du. til venstre, gå til venstre. Nei, ikke. Gå til venstre, der er rett frem. Og så til venstre. Og jeg er Nei, inne. høyre, men til høyre. Her er jeg. Nei, ikke der. Tilbake, tilbake. Der, her. Der, ja. Ok, stå der. Jo, så jeg har snakka med en fra Nordic Screens. Virker som en artig kar, og jeg tror det er Å, jeg fant et perfekt sted, men Jeg er så stabil. Sorry for av. Nei, nå er det det. Å, det skulle vært kort for Oi, sorry! Sorry, sorry. Oh, han skal drepe, han skal drepe. Kan ikke drepe noe. Men ja, han virka som en artig Å oh, kar. ja, det er restarter. Ja, han virker som en artig kar, og kanskje jeg blir medlem der en gang, hvis dere vet hva det er for noe. Bråjoin nummer Rekker du nummer 10? Rekker du nummer 10? Nei. 8, Bare ta den alene, du. 8. Har du joina 8? Ja. Så det kan hende det blir spennende. At jeg tror det er et partnerskap, jeg er helt sikker, men Eller det er et nettverk, da, jo. Det er et YouTube-nettverk, det er jeg sikker på. Og de er liksom Det er et selskap som holder til i Oslo. Driver med forskjellige events, eller de skal det, men det er helt nytt, så jeg er ikke helt sikker på hva de driver med og sånn, men Ja, jeg har vanskelig med å forstå dem Du har ikke sjøl. snakka med en direkte eller noe, men det har jeg. Nei, men sånn de viser det. Ja. Det er for eksempel der som Newbulk, eller Joakim Haraldsen, driver med Uketube, hvis dere har sett hørt om at han har snakka om det eller noe. Så det er på kanalen til Nordic Screens. Det er bare å sjekke ut. Jeg kan legge en link i beskrivelsen, så kan dere sjekke dem ut. Det er også en nettside. Det er nordicscreens.no, tror jeg. Eller .net eller noe. Det er jeg ikke helt sikker på. Og så er det forbanna hoppet der igjen, da. Men ja, kommer det kanskje mer video, for vi skal kanskje ha LAN i morgen, eller? Denne kommer ut i kveld, så ja, det blir i morgen. Spørs når dere folka som ser på, men samme det. Ja, det er i hvert fall en 31., hvis det er 31. Etter en video her, så kommer jeg også til å lage enda en video, og det blir da andre episode av Outlast. Den skal jeg filme etterpå. Fordi den er bedre å filme når jeg er alene, så jeg er en furnace. Hva er du? Jeg var i huleste, jeg. Er du den der grå blokk-tingen? Jeg lurer på Jeg er ingenting, jeg. Men jeg står jo med dere andre. Hva står oppå der at du er, da? Flowerpot. Ja, du er en flowbot, jeg ser det. Ok, jeg hopper. Ja, jeg ser det. Og du er furnace? Ja. Løp, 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 Jeg løp, løp, tror løp! Jeg løper. Nei, jeg klarte å gjemme meg, ja. Ok, jeg så hvor du stakk den. Å, det her er så digg å Så du hvor jeg stakk? Ja. Det var en som hoppa ned, men det var ikke meg. Du gikk opp den trappa, ikke sant? Ja, Det er du der. her. Ja. Så andre episode av Outlast kommer i morgen, jeg lover. Å, kunne ikke ha vært Her, Ole. Gjem deg der borte, så gjemmer jeg meg her. Å, jeg Hei, får så ikke gjemt meg hard. under der. Skal vi se om det er noen flere steder sånn. Så ja, andre episode av Atlas kommer i morgen. Kanskje jeg tar en vlogg og legger ut til torsdag. Hvor står du igjen? Jeg gikk bortover. Jeg kan komme tilbake. Det er en secret under. Jeg er ved det førende stedet, hvis du ser Ok, meg. gjem deg der, gjem deg der. For det Hysj, det kommer kommer en, det kommer en, det kommer en. Er jeg stabil? Jeg vet ikke hvor du er engang. Se mot bordet, liksom. Å, Oh, shit! Det var deg, ja. Der var meg, ja. Han var så forberedt på dama. Han var Eidos, akkurat som han hakka. Shit, hvor mange secrets det sto inni her.
Hola, Så guys. det kommer kanskje en vlogg på her om en par dager eller noe. Jeg vet ikke. Og nå håper jeg håper dere ble veldig fornøyd med at jeg startet med en Outlast-serie. Det er et helt sjukt spill. Jeg hater det allerede, og jeg har bare spilt inn en episode. Kommer bikkja mi ned. Hvis dere hører han, så unnskyld. Oi, hvorfor hoppa jeg ned? Så det blir da andre episode av Outlast, og så er det The Nordic Screens. Jeg tror ikke jeg har noe mer å snakke om. Nei, eller jeg har noe du kan si, men kanskje det kan du si en episode, eller en annen ting. Gi meg et hint. Snakke litt om selskaper. Selskaper? Innen YouTube. Om det selskapet du er med i, da. Freedom? Mhm. Jeg kan gjøre det. For dere som ikke vet hva Freedom er, så er det partnerskapet jeg er med i. Det er et... Dere kan forstå gå og sjekke dem ut. Jeg tror han skal ligge en sånn link på kanalen min et eller annet sted. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Ståle er også med der, eller har du byttet noe? Nei, jeg er med, men jeg var nesten som jeg kunne komme inn i full screen. Det hadde vært heftig. Så han er da med, eller begge to er med i den... nettverket, det er et partnerskap. Der du kan tjene penger og sånne ting. Og de tar ingen pengene av pengene fra deg, hvis jeg ikke tar feil. Jeg tror ikke de skulle ha noen prosent, eller skulle de ha noe sånn... Vi får 60% vi. De tar 40%. Så... det er liksom ikke så mye, men... Ola har fått penger fra deg, men jeg har fortsatt ikke fått, og jeg har registrert bank... Jeg har bare ikke si hvor mye, for det er ikke lov på YouTube. Bare sånn så vet. Det er faktisk først det som er forbudt å si hvor mye man tjener. Så ikke riktig å spørre om det. Ikke på video, men du kan si det privat og sånn. Har jeg sagt hvor mye jeg har fått noe? Ja, det har jeg. Men for dere som ikke vet, så tjener ikke folk det samme. Bare sier for at det er store forskjell. Det er store forskjell på masse views du får, hvilket partnerskap du er med i. Og så hvis du... Jeg tror du hvis du verver noe i Freedom, så får du... Får du liksom... Da tror jeg du får mer prosent eller noe. Ja, men sånn som jeg hørte at... Så er det sånn så... Det hadde jeg tjent mye på. At det er noen som har sånn... Si... $10 per 1000 visning. Ja, det er helt sjukt, men det er ikke mange folk, altså. Ja, men da hadde jeg klart, det hadde jeg kunne klart å tjente på å si en av de... Det kan hende. Fy faen, tenk hvor sykt det hadde vært å be den... la det gå. Nei, ikke la det gå, men... Do you wanna play some Minecraft? Ja. Hvorfor sletta du den, egentlig? Nei, for det var en corporate strike-greie. Så jeg har aldri tatt sånn at det står at jeg tjener penger på den. Alt er jo corporate strike, gidder jeg ikke å ta av, for det kan man bli saksøkt. Det vet jeg. Hvor er alle sammen der? Jeg finner jo mange sier... Det er én Hydrer! Åh, lucky. Er du sær? Ja, ja. GG. Jeg ser bookshelf. Å herregud, det er jo bookshelf overalt på banen her da, så... Men ja, ja, folkens, vi avslutter episoden der. Så håper jeg vi snart ses i en ny episode med Outlast i morgen. Gå og sjekk ut den hvis dere ikke har sett den enda. Og hvis den har kommet ut, altså. Og vloggen på torsdag, eller fredag, kanskje fredag. Det kan enda bli fredag. Men... vent da, vent. Jeg skal bare prøve å få den her. Der. Så uansett, tusen takk for at du så på. Dere må legge ned en like, kommentere og abonnere om du ikke har gjort det enda. Så... har du noe å si? Peace out! Wait, jeg har ikke stoppet enda. Wait.